President. Det er positivt at KrFs Kjell Ingolf Ropstad tar opp dette vesentlige spørsmålet om å skape jobber i utviklingsland. Det er økonomisk vekst som er og har vært den viktigste faktoren for det store flertallet av mennesker som har arbeidet seg ut av fattigdom de siste 15 årene. Det kinesiske ordtaket «Gi en mann en fisk, og han har mat for en dag. Lær en mann å fiske, og han har mat et helt liv.» oppsummerer godt viktigheten av tiltak som varer. Målet med jobbskaping i utviklingsland er å skape varige endringer, og dermed ha som det store mål å eliminere behovet for bistand. Jeg mener at jobbskaping må bli en sentral del av norsk utviklingspolitikk fremover. Men dette må i høyeste grad være kunnskapsbasert. Det har dessverre vært nok av eksempler på utviklingsprosjekter som har havarert på grunn av dårlig og for lite lokal kunnskap. En friere handel og investeringer over landegrensene er også avgjørende for vekst og utvikling. Det er sentralt å legge til rette for utenlandske investeringer. Derfor vil vi øke handelen med fattige land. Vi vil legge vekt på næringsutvikling, investeringer og økonomisk vekst i samarbeidsland gjennom et moderne og bredt virkemiddelapparat. Bare i Afrika sør for Sahara går 120 millioner unge mennesker inn i arbeidsstyrken de neste årene. Det er en stor utfordring og vil ha følger, for eksempel for migrasjonsmønstre, om ikke disse kan finne en anstendig jobb. Samtidig vet vi at 9 av 10 arbeidsplasser i fattige land er private bedrifter. Størstedelen av fremtidens jobber bør også komme fra det private næringsliv. Norsk næringsliv er en viktig aktør i utviklingspolitikken. Statoil alene betaler like mye skatter og avgifter til Angola som hele det norske bistandsbudsjettet, om lag 30 milliarder i 2013. Dette illustrerer betydningen av investeringer og arbeidsplasser. Sammen med næringslivsaktører i utviklingspolitikken blir det derfor viktig å ha med næringslivet. Privat sektor skaper arbeidsplasser, genererer skatteinntekter og velferd. Utenrikstjenesten bør i større grad være et instrument i fremtiden for å fremme norske næringsinteresser i utlandet. Vi må styrke samarbeidet med private aktører. Offentlig-privat samarbeid utløser både kompetanse og kapital. Begge deler trengs i utviklingsland. Norge er et eksempelvis partner i Global Partnership for Education, som jo skaffer privat kapital i tillegg til tradisjonell bistand. Norfund er et viktig virkemiddel, som vi hørte interpellanten og utenriksministeren nevne, som sammen med private partnere investerer i utviklingsland. Disse typer innsatser er viktige for å styrke utviklingspolitikken fremover. President, som utenriksministeren også nevnte, bare frem til 2020 så trengs det 600 millioner nye jobber globalt, ifølge ILO. Samtidig er det mangel på kvalifisert arbeidskraft. Når over 50 millioner unge ikke går på skole, er det ikke bare et brudd på en grunnleggende rettighet, men det er også en alvorlig hinder for utvikling. Fattigdommen i lavinntektslandene kunne vært redusert med 12% hvis alle barn kunne lese og skrive. For å få unge ut i jobb, redusere arbeidsløshet og sikre økonomisk vekst, er et krafttak for utdanning en god investering. Og jeg vil minne om at under rød-grønn styre falt andelen av bistandsbudsjettet som går til utdanning. Vår regjering har i årets budsjett økt satsingen på utdanning med 15%. Norge vil nå ta en global lederrolle i utdanning for alle. Og som utenriksministeren redegjorde for, så vil stortingsmeldingen Utdanning for utvikling fremme et særlig løft for yrkesopplæring og høyere utdanning på den internasjonale utviklingsagendaen. Det er viktig at landene selv kan ha mulighet til å sikre tilgang på kvalifisert arbeidskraft og få folk i jobb. President, en satsing på jobbskaping bør være helhetlig og tenke inn eksisterende programmer som olje for utvikling og en sterk kobling til næringsutvikling og investeringer. Sammen med en sterk satsing på utdanning vil det bidra til bedre bærekraft i bistanden, og som tar utgangspunkt i enkeltmenneskers ressurser og muligheter til å skape sitt eget levebrød. Entreprenørskap er et godt stikkord her. Med andre ord, at utviklingen skjer ved hjelp av aktivitet som vokser med samfunnene den er i, nedenfra. Som interpellanten formulerte det, sitat, for at utviklingslandene skal komme varig ut av fattigdom, er det avgjørende at det skapes arbeidsplasser og at man lykkes med næringsutvikling, men denne veksten må komme flere enn eliten i landet til gode, sitat slutt. Målet for utviklingspolitikken må være å gi grunnlag for økonomisk vekst og velstand. Derfor imøteser vi utenriksministerens omtalte taktskifte.